Vi skal fra kulturtopper til litt andre kjendiser som kongefamilien og litt influensere. Og jeg har fått med meg Ruben, du er reporter på Kjendis i Dagbladet og Se og Hør. Og hvis vi skal ta kongefamilien først da, er det noen overraskelser her? Ja, det er jo egentlig det. Altså, som vi ser på bildet der, som noen kan se her, så er det jo ikke alle kongelige som er på denne lista. Blant annet kong Harald og dronning Sonja er jo fritatt i og med at de ikke skatter. Så de vil aldri synes på disse listene, men, og heller ikke kronprins Haakon og Mette Marit er synlige der, men kronprinsens storesøster, prinsesse Märtha Louise, hun er på disse listene. Og i fjor så vekket det jo en god del oppsikt at inntekten hennes hadde stupt med et par, der var hun, ja, stupt med et par 100 000, men årets liksom store bombe er at formuen hennes har gått fra 2 millioner til 0 kroner. Og vi tok jo naturligvis kontakt med manager for å få et svar på hvorfor, men det ville ikke prinsessen kommentere. Men kongesekspert i Se og Hør, Anders Johan Stavseng, mener å hevde at det kanskje kan bety at hun har fått litt gjeld de siste årene. Og det begrunner han med at denne boligen Bloksberg, som de nylig solgte på Hankø, det ble tatt en del pant i den fra banken, angivelig, og at det kan ha et utslag. I tillegg så har hun jo også reist en del med sin nye kjæreste Durek Verrett. Ikke at jeg tror det skal være en stor inntektsutvikling. Men hun har også gått fra 2 millioner i formue til 0 i 2019. Rett og slett en helbarbering ned der, ja. Ja, det får man jo si. Hvem flere i kongefamilien her er det vi kan vite noe om ut fra skattelistene? Ja, at både Marius Borg Høiby, kronprinsesse Mette Marits eldste sønn, og at prinsesse Astrid Fru Ferner, altså kong Haralds søster, er på disse listene. Prinsesse Astrid pleier ikke å være veldig overraskende. Hun har jo en god del i formue, som sannsynligvis er arv etter faren hennes, kong Olav. Og inntekt får hun fra staten, for hun har fått det som heter statens ærespensjon på grunn av god tro og tjeneste til Norge. Mm. Så det var liksom ikke den store overraskelsen der. Hun hadde brukt en par millioner i formue, som jo for folk flest kanskje vil være ganske brutalt, men for henne så tror jeg hun kan leve ganske godt resten av livet. Ja, hvor av nysgjerrighet, hvor gammel er prinsesse Astrid nå? Vi har henne vel der, ja. Ja, nei, hun er jo gammel, da. Mm. Hun har jo fungert som Norges første dame i mange, mange år, og gjør fortsatt oppdrag for Norge, så det er liksom, det er ikke noe vanskelig å argumentere for hvorfor hun skal få den pensjonen, på en måte. Hun sa fra seg apanasjen da hun giftet seg med Ferner i sin tid. Mm. Og Marius, ja, som også er på listene, han har vært litt sånn der wildcard opp igjennom, fordi at han stod oppført med rett og slett Nixon Lada i fjor. Men, nei, 2018, men i fjor så tjente han faktisk hele 71 000 kroner. Hvor vet du hvor de pengene har kommet fra? Det er det vi lurer på, da, ikke sant? Men ja, nå har jo Marius fått ny jobb som mekaniker. Men det vil jo ikke synes før tallene kommer til neste år igjen, ikke sant? Ja, det er jo akkurat det. Og han er jo ikke kjent for å ta noe kommersielle samarbeid på Instagram eller noe. Han hadde jo liksom et par skuespillerjobber i Skam og så videre, men det er jo mange, mange år siden. Mm. Han jobbet jo også i et magasin da han bodde i London. Ja, ikke sant? Så det vet jeg ikke hvor det kommer fra. Men han kjøpte jo nylig hus med kjæresten Julianne Snekkestad til 3,67 millioner, men jeg husker at det var. Og hun står også oppført med lignende inntekt som han. Ikke sant, det er mulig at det kommer litt støtte fra andre steder da, det kanskje? Det skal du ikke spekulere på, men det er fullt mulig. Vi kan ikke, ja, kan ikke se bort fra det. Nei. Nei, men det blir jo spennende å se neste år da, hvordan mekanikerjobben har gitt uttelling. Ja, og for Märtha del også blir det spennende, for at nå er jo Bloksberg solgt, ikke sant? Mm. Og det er jo en gedigen eiendom som ligger idyllisk til på Hankø. Med fasiliteter få av oss normale mennesker kan drømme om, på en måte. Så det vil kanskje muligens ha noe å si, ja. Og så skal vi ikke si noe og spekulere for mye på etter hvordan arven etter Ari Ben fordeler seg også, ikke sant? Men det kan ha noe å si det også. Ja, ikke sant. Nei, men vi skal litt videre. Det har vel vært sånn, når det kommer til influensere, så er det vel både Sofie Elise og Funkygine som har liksom topp av de listene de siste årene, hvis jeg ikke tar helt feil? De har ligget høyt oppe begge to, ja. Det er jo to damer som virkelig klarer å skvise sitronen. De tjener veldig, veldig godt begge to. Og når man ser liksom topplisten for hva influensere har tjent i 2019 totalt, så skjønner du at det er mye annonsekroner og sponsrede samarbeid ute i Norge. Altså flere hundrevis av millioner kroner. Men det som er litt overraskende på årets liste da, er jo at det er jo ikke Sofie Elise eller Funkygine som er på toppen, men det er VGTV-profil Vegard Harm. Så det er altså godeste her? Ja, og han er jo da god venn med Regine Vastrand også, for øvrig. De har jo en egen TV-serie sammen.
Nå har jeg ikke helt konkret oversikt over hva Harm tjener penger på, men han er jo dukker opp i mye reklamer og andre kommersielle samarbeid i tillegg til å da ha den jobben som anker med Morten Hegseth i VG. Har vi noe tall på hvor mye han dro inn? Ja, du, VG Harm dro inn hele 4,2 millioner kroner han i fjor. Ikke så beskjeden sum, vil jeg påstå. Nei, det er ikke verst det. Ganske godt. Og til sammenligning så tjente jo Sophie Elise bare 4,1 millioner kroner. Men det skal sies at Sophie Elises inntekt er jo en dobling på 260% fra året i forveien. Mm. Så hun har virkelig hatt et godt 2019 også, altså. Har levert varene hun også. Ja, virkelig. Og det er jo, altså hun er jo med i tv-serier, og hun har jo også skrevet flere bøker som hun tjener penger på fortsatt, ikke sant? Så hun er jo en evig pengemaskin, og er jo veldig ettertraktet samarbeidspartner for veldig mange annonsører, tror jeg også. Hun skal vel gjøre comeback i bloggerne også? Det skal hun, sammen med Linnea Myhre, som også piket opp på disse listene, faktisk. Hun har også et godt fjorår. Også forfatter, for øvrig, så det skal jo ikke si sett bort fra at det er der pengene kommer, ruller inn fra. Nei, ikke sant. Hvis vi skal ta Jørgine Vassdrand, altså Funkygine også, da? Ja, hun er ganske i tet med Sophie Elise, faktisk. Ligger på rundt 4 millioner, hun også. Er jo sammen med en fotballspiller, så det er jo kanskje, jeg tror det er liksom nok av penger i den husholdningen der, sånn sett. Og de har akkurat kjøpt seg en ny hytte, blant annet, så de har liksom til salte grøten og velstå det. Ikke sant? Og det var vel i år at Funky 5 gikk på lufta, om jeg ikke tar helt feil? Så ja, det vil vi jo da se på skattelistene neste år, hvordan eventuelt det har gitt. Ja, det kommer jo an på hvor mye de har fått av TV2 for det, da. Ja. Det går de jo ikke ut med. Men det blir spennende å se, sånn sett, ja. Og hun har jo også, tar jo en del kommersielle samarbeid og jobber på tillegg. Det er jo en veldig attraktiv personlig trener, så det er jo nok av penger å hente inn der, sånn sett. Det som er liksom, interessant med tallene nå, for 2019, da, som har kommet nå, er jo at det er jo det gir sånn feilaktig inntrykk, kanskje. For det er jo, alle har jo nå gått gjennom den tunge koronaperioden, ikke sant? Og nå ser det ut som alle lever på en sky, men dette er jo hvordan de levde i fjor. Det er jo akkurat det. Vi snakket litt om det i sted med kulturredaktøren vår i Dagbladet, når det kommer til artistene våre og på en måte kulturtoppene. Men hvordan tror du liksom koronapandemien, som vi har hatt i stort sett hele 2020, kommer til å prege de vi har vært innom nå? Det blir jo spennende å se, da. Sånn, for det er jo ikke, hvis du scroller gjennom Instagramen din, så ser du at det er jo ikke på en måte mangel på sponset innlegg der, så jeg tror det er som den reklamebransjen, og kanskje sånn særlig nettbutikker og sånt, har jo fått en oppblomstring i korona, så de som betaler influensere for den slags, tror jeg liksom fortsatt har penger til det. Men det blir jo mer spennende å se på de som lever som frilansere, av sceneoppdrag og foredrag og reality TV, og den ting som ikke har vært mulig da, å få til i år, rett og slett. Vi har jo et eksempel på det, er Tore Pettersson. Han hadde jo en stabil inntekt på sånn 750 000 kroner i fjor, men har jo gått ganske hardt ut i år og nesten bedt folk om å støtte han, siden han ikke kan gå rundt og holde foredrag, da, som han egentlig tjener ganske mye penger på. Han har jo heldigvis fått beholde skapitansejobben, da, men nå er jo det også ved veis ende. Så ja, vi får se. Det er vanskelig å spå hvordan koronaen påvirker influenserne. Det er nok lettere med artister og sånt, ja. Ikke sant. Tusen takk for det, Ruben Pedersen, reporter i Kjendis på Dagbladet og Se og Hør. Og det var altså Vegard Harm som topper listene blant influenserne i Norge i 2019.